Jeg sitter her med Jan De Lange, som nettopp har hatt foredrag her på Nordahl Grieg. Kan du fortelle kort hva du har snakket om? Så det jeg har snakket om er jo faren med doping, hvor det har tatt over samfunnet blant en del ungdommer, som ønsker å oppnå en snarvei til noe estetisk som de tror skal bli så bra. Hvordan synes du det er å være på en sånn konferanse som dette er? Jeg synes det er veldig viktig at jeg får lov å prøve å forebygge mot doping ved at jeg snakker med ungdom i den alderen her, for det er de som er målgruppen fra å gi et forebyggende arbeid. Har du en oppfordring til dagens ungdom? Altså, oppfordringen min er å høre på begge sider, de som selger doping, de som synes doping er bra, og høre på de som har saklig medisinsk informasjon om farene ved doping, og så gjøre sitt eget frie valg deretter. Ja, tusen takk for intervjuet. Hyggelig.